Kjønnet kan en stort sett se ifra veke 13 av. Noen ganger ser en allerede i veke 12. Andre ganger er de ikke helt klar i veke 13. Man må vente noen dager lengre, men stort sett veke 13 så klarer en å se kjønnet. Men så er en jo alltid, det er en alltid med ultralyd, helt presist hvordan fosteret ligger inn i magen. Noen ganger ligger de veldig vanskelig til, krysser fødene og gjerne navlesmor og mudler fødene, så da kan det være vanskelig å se kjønnet. Krøller seg godt i sammen ennå, hun har litt luringen. Her ser vi panne, nase, munn og hage, her er hjertet som slår, ryggsøyler her sånn, og rumpa. Og fødene opp til værs her. Og her ser vi kjønnet. Her er det en pung, og så er det en liten tut som stikker ut på toppen der. Dette er en liten gutt. Hvor vanskelig det er å se. Hva kjønner det er på seg eller lett? Ja, det kommer veldig an på hvordan de ligger. Sånn som den her, han krøller seg godt i sammen, og da er det noen ganger litt vanskelig. Men du bør komme til fra siden på dette tidspunktet og så se kjønnet. Det er jo rundt veke 13 at det kjønnsorganet begynner å definere seg i ene eller andre retninger. Da vil det reiser seg opp på gutter, og hadde dette vært jenter, så hadde vi sett denne hvide streken her, den hadde peket veldig nedover her sånn. Men her ser vi at det har begynt å danne seg en pung, som er denne streken, og så er en liten penis på toppen der. Den er jo ikke så stor ennå da. Nei, nei. Den skal vokse. Er det alle som vil vite kjønnet? Nei, det er det ikke. Heldigvis. Noen vil spare det til fødsel og ha det som en overraskelse da. Det virker ut som det er en litt økende trend. Er det sånn at det er oftere mannen eller damer som ikke vil vite det? Er du enig? Nei, det har jeg ikke inntrykk av. Noen ganger så vil den ene vite og ikke den andre. Så da hender det at jeg må skrive ned kjønnet på en lapp, og så får de med i en lukket forseglet konvolutt. Og så diskuterer de seg i midler hvor tid de eventuelt skal åpne den. En genert type dette her. Hurra!